tett duell i Eliteserien i ishockey på Stålisen i Hamar Odalandfjell i kveld om boblingsperiode mellom Storhamar og Stjernen, men ingen mål før gjestene fra Østfold tar ledelsen 17-22 ut i midtperioden. David Nath er målskårer. 8,5 minutter ut i siste periode. Bobby Hagelin øker til 3-1 for Stjernen, som vinner 3-2. Likevel er det 16 poeng opp til den suverene serieleder fra Mjøsas Øst.